Dere har akkurat fått bekreftet at Knut Tørum har sagt at det blir med Arendal i 3 sesonger til. Hvordan er reaksjonen i spillergruppa på det? Nikolai? Det var i hvert fall veldig hyggelig å høre det. Det var positivt, og at det ble 3 år, det var, kom overraskende på meg i hvert fall. Men det var veldig hyggelig. Hva betyr det for klubben, tror du, fremover, at han har sagt at han vil være med på dette prosjektet? Nei, det er jo et tegn på at klubben mener alvor med at de skal satse. Knut har jo enormt mye kunnskaper, og han har vært et bra tilskudd til vår gruppe i hvert fall. Hvordan opplever du, Marius, at reaksjonen i spillergruppa var på at trenerspørsmålet nå er avklart for lang tid fremover? Jeg tror det er veldig positivt at vi får han. Det han har tilføyet til nå, det merker du på hele gruppa, at det er positivt. Og hva vil du si at han har betydd for deg og din utvikling? Lærer jo mye hele tiden. Bevegelser og... Nå var jo tidligere ving i fjor, spilt mest ving, men nå har det jo vært spiss en del. Og det blir mye bevegelser og sånne ting som du lærer nytt, så det betyr mye for meg å forbedre meg i den rollen jeg egentlig vil. Hvordan opplever du han som trenertype i forhold til andre trenere du har hatt? Er han krevende jobb med, synes du? Eller? Nei, jeg synes det er greit. Han er veldig åpen på detaljer og viktig på det. Så jeg synes det er veldig bra, faktisk. Har det hatt noe betydning for dere, eller hva har liksom vært reaksjonen internt i gruppa nå, hvor det har gått litt trått de siste kampene? Det gikk veldig bra i starten etter han overtok, og så har det gått litt trådere nå. Dere har ikke mistet trua? Nei, jeg tror vi er veldig klare på hva som skal til nå. Han er veldig flink til å få oss gira på nytt, så jeg tror alle er klare for å gjøre en god jobb på lørdag og få 3 poeng. Hva tror du, Nikolai, at dette betyr for med tanke på sesongene fremover, om hva slags, hvordan spillere i denne gruppa tenker omkring satsingen videre, og eventuelt hvordan klubben fremstår som for andre spillere som kanskje vurderer å komme hit? Jeg tror absolutt det kan bli mer attraktivt for andre spillere å komme nå til Arendal, nå som Knut er her. Det tror jeg absolutt. Hva betyr det for deg personlig? Det er veldig positivt. Jeg liker Knut veldig godt. Jeg synes han har vært veldig bra når han har kommet her. Så det er stor sannsynlighet for at jeg blir her nå. Det er det. Ok, takk skal du ha.